Et kjernekraftverk i Sverige ble satt ut av drift i desember i fjor, og strømprisen den gikk til himmels i Midt-Norge. I januar hadde vi fremdeles høye priser, og til tider 50% høyere enn for eksempel i Bergen. Samtidig har vi hatt bitende kuldeperioder i januar og februar med rekordstort strømbehov. Nok en gang har altså industrien og folk flest i Midt-Norge fått svi grunnet anstrengt kraftforsyning og eget prisområde. Samtidig er den ustabile kraftsituasjonen en stor ulempe i forhold til etablering av næringsvirksomhet i Møre og Romsdal. Det håpløse og fortvilte det er at dette er en villet politikk fra regjeringen, en problemstilling vi har levd med i flere år, uten at regjeringen har tatt større nødvendige grep. Utenom det å montere 2 mobile gasskraftverk, miljøbomber til 3 milliarder kroner til ingen nytte, da de ikke kan brukes. Høyre har fremmet flere forslag i Stortinget om å få utarbeidet en handlingsplan for å hindre en kraftkrise i Midt-Norge. Regjeringspartiet SV har avfeid kraftkrisen. Det opplevde vi svært ofte med tidligere stortingsrepresentant Bjørn Jacobsen på tur. Og tidligere miljøvernminister Helen Bjørnøy hun anbefalte folk i Midt-Norge å bruke sparepære. Jeg registrerer også nå at statsråden bagatelliserer situasjonen. Det samme ble vel også gjort av representanten Martinsen fra Ap. Snakk om virkelighetsfraskrivelse. Da Odd Roger Enoksen var energiminister, var svaret at det arbeides med en handlingsplan, med sikte på å legge den frem tidlig høsten 2006. Ingenting har skjedd, og flere tilsvarende spørsmål har blitt avvist av regjeringen i Storting. Jeg kan love at om regjeringen vegrer seg for å ta større nødvendige grep som må til for å løse problemer, vil Høyre fortsette å fremme forslag og tiltak som kan bidra på kort sikt og på lengre sikt. En må kunne kalle regjeringens unnfallenhet for handlingslammelse, for da Statoil fikk konsesjon fra Norges vassdrags- og energidirektorat til å bygge gasskraftverk på Tjeldbergodden, da ble prosjektet skrinlagt fordi regjeringen krevde fangst av CO2 fra dag 1. At det ble skrinlagt er forståelig, da slik fangst er svært kostnadskrevende. Da Industrikraft Møre endelig fikk konsesjon for bygging av gasskraftverk ved Hustadmarmor i Elnesvågen, satte regjeringen de samme krav om full CO2-rensing fra dag 1. Det til tross for at her er det snakk om et moderne gasskraftanlegg med virkningsgrad på opp mot 60%. Samtidig som regjeringen stiller krav om full rensing av CO2 fra dag 1 i Norge, så bygger Statkraft gasskraftverk uten CO2-rensing i Tyskland. Anleggene der merkes med miljømerket. Særnorske krav om fangst og lagring av CO2 er fra mitt ståsted meningsløst, ettersom gasskraftverk både i Norge og Tyskland vil være en del av EUs felles kvotemarked for klimagasser. Det er de totale tildelte utslippskvotene som bestemmer klimagassutslippene, ikke om de kommer i Norge eller Tyskland. Konsekvens av regjeringens nei til gasskraftverk bidrar kun til høyere strømpriser i Midt-Norge, ikke reduserte klimagassutslipp. Høyre sier ja til bygging av gasskraftverk i Møre og Romsdal uten særnorske krav til fangst og lagring av CO2. Dagens regjering har sviktet i forhold til energikrisen i Midt-Norge. De brøt forhandlingene med Sverige om grønne sertifikat og bidro dermed til å stoppe i omtrent all utbygging av småskala vannkraft grunnet dårlige rammebetingelser. Høyre vil bedre statlige støtteordninger for utvikling og utbygging av alternative grønne energikilder ved å innføre en ordning med grønne sertifikat. Vi vil styrke overføringslinjene for elektrisk kraft til andre deler av landet, men vi vil gjøre det på en skånsom måte, noe som regjeringen unnlater å gjøre noe med. Jeg viser da til representanten Erling Sande, som i Senterpartiet, de dobbeltkommuniserer jo veldig mye, så han er vel egentlig ikke den rette til å komme med kommunikasjon innad i Høyres gruppe. Vi vil også tilrettelegge for økt utbygging av småkraftverk, modernisering av eldre kraftverk i allerede regulerte vassdrag og vurdere forsiktig utbygging i vernet område. Høyre har også foreslått fjerning av avgift på avfallsforbrenning, noe som også kan bidra til mer kraft.
En kraftkrise kan medføre produksjonsstans på Hydro sitt aluminiumsverk på Sunndalsøra, på Hustadmarmo, ja til og med ved Ormen Lange-anlegget. Stopp ved Ormen Lange-anlegget vil ikke bare rokke ved Norges tillit som gassleverandør til det øvrige Europa, det vil også redusere inntekter til staten og fellesskapet. Det kan bli kostbart, og det haster derfor med konkrete tiltak, og jeg forventer rask handling fra statsråd og regjering, at det snarest igangsettes strakstiltak som kan avhjelpe situasjonen på kort sikt, og at det utarbeides en langsiktig handlingsplan, slik Høyre flere ganger har bedt om. Og til slutt, Hydro sin... Tida ute.